reagerer Sondre er blitt litt forfengelig nå etter han måtte skåre. Det er liksom det intervjuet med litt tag når det passer med. Helt sykert. Men altså, ok, ja, jeg må bare stille et spørsmål om at Ståle Solbakken var her og så på. Hans, hva står det Solbakken her og ser på deg, sier Kristoffer Løkberg? Nei, det tror jeg ikke. Det vet jeg ingenting om. Du spiller jo bra om dagen. Ja, det, vi spiller bra om dagen. Så det er veldig kjekt. Deilig å, ta, å slå det i dag. Målgivende, ikke mål da, men målgivende er jo ganske bra dag. Ja, ja, det er jeg veldig fornøyd med. Den var jo ferdig skåret, så... Nei, Bodø-Glimt hjemme, andre plass mot første plass, fullsatt stadion. Hvordan er det å være Stavanger-gutt på en sånn dag som det? Det er veldig, veldig deilig. Det var, ja, fantastiske, fantastiske rammer, så du sier. Og så, ja, synes jeg vi var gode i dag. De er også selvfølgelig gode, men ja, jeg føler meg i større grad enn tidligere kanskje klarer å å ha ball og bruke den, ha lange angrep og ja, trøtt ut de også litt, sånn som så, sånn, sånn så de til vanlig gjør med oss. Men ja, utrolig deilig. Så må jeg jo bare spørre, du, kan du gi meg litt da, men hvor langt kan dette gå? Nei, det, hvis vi fortsetter å levere gode prestasjoner, så kan det jo selvfølgelig gå langt. Så, men det er det vi må ha fokus på. Ja, levere gode kamper uke etter uke, så kan det bli bra. Så blir det snakket i gangen her at du er blitt både litt høy og forfengelig. Du er jo stadig sist ut av garderoben, og la meg vente her. Hva kan du kommentere til det? Nei, det har ingenting med hverken å være høy eller forfengelig. Det var sliten etter kamp i dag, så da var det, tok jeg meg bare god tid. Og, ja, så det... Glemte litt ut at jeg hadde en avtale med deg, så ja, jeg beklager. Du får ny sjanse på Åresund neste helg, men da et mål? Jeg prøver alltid, jeg hadde jo muligheten i dag, så jeg skal prøve igjen på, ja, til helga. Og hvis ikke, så må du komme først til meg og svare for deg hvorfor det ikke ble mål. Ja, det skal jeg jo prøve på. Avtale? Ja, hvis jeg husker det. Gratulerer med 3 poeng og en fantastisk seier, Sondre. Takk. Takk for det. Takk.